Nå har vi kommet frem til en ting som er veldig spennende, og det er navnet på nettstedet ditt. Hvis du ser på denne siden for eksempel, som jeg oppretter, så står det Italia Verde 4-tall. Og så, det var det jeg ønsket å ha som navn, men så blir han lagt med et navn her, Italia Verde 49.webnode.com. Og det kom som står bak her, det er for hele verden. Og det er helt fritt å opprette et navn på .com, altså på hele verden. Når vi ser på denne siden av, så har jeg kalt den for netthandel. Og den heter da netthandel.webnode.com. Så på begge disse ser du at det er webnode som går igjen. Det er webnode.com som er hoveddomene. Det er ingen andre enn webnode som har webnode.com. Og så har vi det som heter subdomene, som står i forkant, altså netthandel. Men dette nettstedet ligger da under webnode og blir administrert av webnode. Så borte til høyre så har jeg registrert et nytt domene, og her står det bare italiaverde.no. Så dette er registrert i Norge som et NO-domene, og det var ingen andre som så langt hadde valgt italiaverde.no. Hvis jeg går på .it, så får jeg en italiensk side, som selvfølgelig har noe helt annet innhold. Går jeg på italiaverde.com, så er det en annen nettside. Så dette her er et unikt navn bare for NO-domene. Og NO-domene, hvis vi går på Norid på Wikipedia, så Norid, det er den institusjonen i Norge som administrerer alle NO-domener. Altså alle i Norge, du må være norsk statsborger, registrert i Norge for å få et NO-domene, og det blir administrert, det heter, av en institusjon som heter Norid. Så når du har registrert et domene, så får du da en e-post. Og her står det en bekreftelse at du nå har fått domene godkjent på din butikk eller på ditt navn. Og så står det ulike plasser hvor du kan hoste dette. Altså, noen må administrere det for deg. Jeg videre sendte dette til Webnode, og de har lagt det inn. Sånn at mitt domene i dag, det er da altså lagt inn under Webnode for administrasjon, men det er altså mitt eget domene. Her er ikke noe Webnode. Og det har jeg kunnet gjøre, fordi at hvis du ser når jeg åpner opp, så har jeg allerede også oppgradert en standardpakke, og da kan jeg altså også registrere mitt eget domene. Det betyr også at jeg ikke får noe reklame fra Webnode eller andre på mitt nettsted. Så den oppgraderingen, det første jeg gjør etter å ha gjort det, det er altså å opprette mitt eget domene. Og det er ganske lett. Jeg bruker en tjeneste mye som heter Serve the World. Og her kan jeg gå ned, og så kan jeg skrive inn her og søke domene. Hvis jeg nå søker på italiaverde.no, så vil det komme opp informasjoner om dette da er ledig eller ei. Søk domene en gang til. Da legger jeg det inn en gang til. Søk domene. Så kan du se, NO er opptatt, og COM er opptatt, men NET, det er altså en annen registrering, altså et annet område på webben. EU, for alle EU-land, det er opptatt. Så jeg har nå reservert dette, og noen andre har tatt dette, og noen igjen har tatt dette. Det kan være de samme som har dette, men her borte, NO, det er bare mitt. Det finnes ikke tilsvarende hele verden. Så her har jeg altså fått mitt eget domene, og det må du også søke på. Det er mulig i dag, siden vi er i Norge, å ha et domene med æ, ø og å. Hvis jeg går til toppen her, og så skriver jeg inn lønningdal.no, så kommer det opp en nettside, en presentasjon jeg lagde her for noen år siden, om meg selv. Men her har jeg altså brukt ø. Så i Norge så kan du bruke æ, ø og å i domenenavn nå. Det trenger ikke være oe eller ae for æ. Du kan bruke de norske bokstavene. Men har du kunder, leverandører eller noen i utlandet, og når de ikke har æ, ø eller å på sitt tastatur, så gjør du det veldig vanskelig, for da må de plutselig skrive inn masse andre tegn i stedet for æ-en og øen og å-en. Veldig komplisert. Skal du bare jobbe i Norge og bare norske kunder og alt det der, fint, da kan du bruke æ, ø og å, men vær obs på at det kan være litt problematisk. Så nå er det din tur
til å finne ditt domene. Så det du da gjør, du går inn på Webnode, så velger du et av de nettstedene som du nå har holdt på å arbeide med. Og hvis jeg for eksempel går inn på denne, bare som et eksempel nå, så står det her oppgradert til premium. Det kan du gjøre først, så kan du gå på registrere ditt eget domene. Det betyr at her kan du finne et domene som du tror kan være aktuelt for din butikk. Hvis det da var pølsefabrikken, så skriver jeg det. Og så vil jeg ha .no.no, og da må jeg scrolle nedover og finne NO fra Norge. Det må du gjøre for å få dette registrert. Du kan ikke registrere i Danmark, Tyskland, Sverige. Du må holde deg til der du bor, der du er registrert som skattebetaler og bedriften din er organisert. Der kommer NO. Søk. Det er tilgjengelig, står det her. Så dette må du også gjøre. Registrer deg nå, så gjennomfører du det som står i disse rutinene. Så vil du da altså få en e-post fra Norid, der det står at ditt NO-domene nå er klar. Og dette videre ser du til Webnode, som da setter deg i system, og i løpet av 1-2 dager, så er det operativt på internett. Og hvis du da, som jeg har gjort, har hatt en del oversider, så kan du gå inn og slette de du ikke vil bruke. Så kan du velge ett av de du vil ha. Du kan endre navn på det. Og så sender du altså meldingen til Webnode etter at du har oppgradert til standardpakken at du vil flytte domenet ditt og bruke det på det nettstedet. Så gjør de resten for deg. Og du har da ditt eget domene, ditt eget nettsted, som er helt unikt i hele verden.